Mens jeg gikk på skole, så hadde jeg jo aldri tort å drømme om at det skulle gå så bra. Men takket være tida med Ungt Entreprenørskap og Ungdomsbedrift, så torde jeg virkelig å satse. Hei, jeg heter Kim Håvard Larsen. Jeg er 33 år. Jeg er kokk og driver av restauranten Umami i Harstad. Dette er en restaurant som blir til, mye på grunn av tida jeg har hatt med Ungt Entreprenørskap. Jeg har trivdes på kjøkkenet hele livet. Allerede som liten baby, fra jeg kunne krype, så var veien til kjøkkenet veldig kort. Så der andre lekte med biler eller bamser og togbane, så krøyp jeg rett og slett ut på kjøkkenet. Og lekte med gryte og krøyp mellom gryteskapet og skuffa med vespa og sleiva. Og på kjøkkenet kunne jeg sitte i mange timer. Mens jeg gikk på Kila, så hadde vi jo i 6. og 9. trinn, da hadde vi jo faget mat og helse. Da fikk vi lov å kose oss på kjøkkenet, lage god og spennende mat. Og det var kanskje det faget der jeg virkelig følte at jeg hadde min plass, og det var der jeg fikk ting skikkelig til. Jeg har jo et veldig godt forhold til veldig mange av lærerne som er på Kila. Og Heidi, som i dag er rådgiver på skolen, hadde jeg heimkunnskap. Og vi har også et veldig godt forhold i dag. I klassen så var jeg nok kanskje den som var litt stille og rolig, litt forsiktig. Men har alltid hatt lyst til å finne ut av ting, og vært nysgjerrig og kreativ. I tida på skolen så kunne jeg jo fort sette og dagdrømme. Jeg kunne skrive menyer, jeg kunne tegne litt kake, og rett og slett se for meg litt sånne smaker som jeg en gang hadde lyst til å servere. Jeg har jo alltid vært veldig skoleflink, og vært veldig opptatt av å gjøre ting bra. Mange sa jo også til meg at du har for gode karakterer til å velge yrkesfag, og du må velge noe allment. Men for meg så handla det jo veldig mye om det å følge min drøm. Og min drøm, det var å bli kokk, og det var å starte en restaurant. Og det var langt viktigere for meg å følge drømmen min enn karakterene. Lenge siden, du? Ja, det var hyggelig å komme inn og kikke til oss. Alltid godt å være tilbake. Ja. Det andre året på Råd, da var jeg på en måte blitt litt kjent. Da visste jeg jo litt hva jeg gikk til, hvem jeg hadde som lærere og hva vi skulle gjøre. Og det var jo nå jeg virkelig skulle finne kokken i meg og finne ut hvem jeg hadde lyst til å være i yrkeslivet videre. Dette året ble jeg også introdusert for Ungdomsbedrift. Vi skulle også utvikle en bedrift som jobbet med lokale urter fra gartneriet på Råd. Vi skulle kombinere urter sammen med konfekter og søtsaker. Og det var da dette som ble godsaker UB. På fylkesmesterskapet så fikk vi jo virkelig se for noen gode produkter vi faktisk hadde. Det var en enorm aktivitet rundt våre stand, og tidvis var det jo stor kø. Det hele endte jo med et prisras til oss. Vi fikk pris for håndverksbedrift, der vi vant. Vi fikk pris for brosjyre, reklamefilm og nettsida. Og så endte det opp med at vi rett og slett ble kåret til beste ungdomsbedrift i året. Både Heidi og Kjetil, som var mine lærere mens jeg hadde Ungdomsbedrift, var helt unik. De hadde et stort engasjement, og de brann virkelig for at vi som elever skulle få til noe, og for at vi skulle kjenne mestring i det som vi gjorde. Og vi hadde faktisk på vitnemålet 100 ekstra timer skrevet i forbindelse med Ungdomsbedriften vår. Når jeg var ferdig på Rå, så var det jo bare en lynkjapp sommerferie, og så flyttet jeg rett og slett til Oslo, der jeg skulle starte som lærling på Feinschmecker på Frogner. Da fikk jeg meg en skikkelig aha-opplevelse, og da kunne jeg se hvor stor verden egentlig var i forhold til å flytte fra lille Harstad og ned til store Oslo. Og jeg trivdes rett og slett ikke i det hele tatt. Heldigvis så hadde jeg en god venn hos Sigrid, som i dag er min aller beste venn, og også hun jeg driver restauranten sammen med. Og ikke minst så hadde jeg min tidligere lærer, hun Heidi, som jeg ringte til og fortalte hvordan jeg hadde det. Etter ett år i Oslo så begynte jo ting å løsne litt. Nå flytta også Sigrid ned og skulle begynne som lærling på Stadtholdergården, som også ligger i Oslo. Allerede her starta jo vår idé om en gang å starte en restaurant i heimbyen. Som et resultat av hardt arbeid og veldig mye jobb og planlegging av restauranten, så Umami dagens lys i 2011. Jeg husker jo veldig godt åpningsdagen av Umami i juni 2011. Det var den dagen der jeg virkelig fikk lov å kjenne på at nå hadde jeg oppnådd målet mitt, og en av mine største drømmer var kommet i oppfyllelse. Umami har jo senere virkelig tatt av, og vi har jo fått et navn som er blitt kjent langt utenfor Norges grense.
Vi har vært kåret til Nord-Norges beste restaurant av den internasjonale guiden White Guide. Og vi oppnår masse oppmerksomhet rundt omkring i verden for de rene og gode smakene som vi lager. Det var veldig mange som sa at dette blir aldri å gå. De ga oss 3 måneder eller 6 måneder, og så kom det til å være slutt. Og nå står vi altså her etter 10 år, og vi er så vidt begynt. Mens jeg gikk på skole, så hadde jeg jo aldri tort å drømme om at det skulle gå så bra. Men takket være tida med Ungt Entreprenørskap og Ungdomsbedrift, så torte jeg virkelig å satse.